Ja, det er vår tur. Som allerede sa, vi har vært en av pilotkommunene, og har de får vært med noen år og fått mulighet til det. Årdal er en industrikommune inn i Sognefjorden, og det har preget oss fortsatt i forhold til prioriteringer og arbeid. Jeg koordinerer bedre tverrfaglig innsats i vår kommune, og så har jeg med meg kollega Hanneke, som da er en viktig BTI-ressurs på den største eningen i BTI-arbeidet vårt, Farnes skole. Så vi kommer til å gjøre det sånn nå at jeg snakker litt generelt eller helhetlig for hele kommunen i forhold til rapporteringsrutiner. Og så vil Hanneke snakke mer spesifikt i forhold til si-ening Farnes skole. Først litt kort. Vi har hatt en tradisjonell prosjektorganisering med en styringsgruppe forankret med rådmann, kommunalsjef og min leder, som da er NAV-leder. Og så har vi hatt en prosjektgruppe som nå er omdøpt til pådrivergruppa, som er sammensett av eningsledere av barnehage, skole og hjelpetjenesten knyttet barnehage og skole. Altså helsestasjon, barnevernstjeneste, psykisk helsetjeneste og PPT. Ja. Tradisjonelt så har jo kontakten der mellom styringsgruppa og pådrivergruppa vært jamlig i forhold til rapportering mellom gruppene, rapportering av aktiviteter. Og jeg tenker at pådrivergruppa har vært veldig sentral i alt BTI-arbeidet i vår kommune, og er det fortsatt. Her har det vært fra starten av gode tanker som har vært utvekslet. En har sikret at vi har jobbet i samme retning, at ikke eningene har utviklet seg for ulikt, vi har hatt samme mål. Og så har vi kanskje gått litt ulikt på veien i forhold til å nå målet, men i hvert fall sikre oss en highlight. Og underveg så har vi kunnet evaluere det vi har gjort, og så gjort justeringer på kursen. For godt og vel ett år siden så tok vi i bruk systematisk logg i vår kommune, stafettlogg. Og det gjorde at vi så behovet for å rapportere konkret på aktiviteten der som skjedde, nettopp for å få tilbakemelding på hvordan arbeidet ble gjort, og hvordan vi da utviklet oss, og hvordan oppfølgings- og kompetansebehov vi har videre etter å ha jobbet i en del år med samhandlingsmodellen. I det rapporteringsskjema som da går ut til alle eningslederne som er involvert i BTI, månedlig, har vært gjort det godt og vel et år, så ble det spørst om alle nye saker etter handlingsveilederen for BTI ble registrert i en logg. Vi gjør spør meg om hvor mange elektroniske stafettlogger det er opprettet i eining i, altså de ulike eningene, og på hvilken nivå de elektroniske loggene er, altså på nivå 1, 2 eller 3. Og hvor mange unger som blir følt opp i samsvar med handlingsveilederen, spør vi om, men altså uten en elektronisk stafettlogg, nettopp for å fange opp om unger blir følt opp, selv om det ikke er i en elektronisk logg. Og vi spør også da om meningene har øvd seg i bruk av elektronisk stafettlogg med å bruke fiktive logger, nettopp for å øve seg, for å få en utprøving, for å tenke at det kan trygge oss i forhold til reelle logger. Og så er det også muligheter for å si noe om tankene her rundt hvor en står enn da i forhold til BTI-arbeidet. Så er det ikke noe revolusjonerende spørsmål, men grunnen til at en da bruker det er at en skal få en tilbakemelding på hvem vi står enn. Disse spørsmålene blir da samordnet månedlig av meg som koordinator, og meldt videre da til styringsgruppa. Så hvilken informasjon gir denne rapporteringen i styringsgruppa da? Vi kan se om det er bevegelse i arbeidet, altså det er målt ut fra bruken av handlingsveileder og bruken av stafettlogg eller oppfølging av unger i eningene. Har det skjedd noe siden sist, altså fra måned til måned, har det vært en bevegelse? Og hvordan har den bevegelsen vært i form av det som vi da kan måle? Og det som har blitt sagt av mange her, dette er jo kompliserte øvinger, så vi skal ikke ta høyde for å måle noe vi ikke kan måle, men i hvert fall at vi kan få et tilbakemelding talvis på hvordan ting er brukt. Det gir oss også en tilbakemelding om hva som skal til for å komme videre, hvordan jobber med motstand, som det har vært snakket
en god del om på veldig mange fine måter, spesielt her i dag tidlig. Kan det gå frem et ytterligere opplæringsbehov, altså er vi handlingsdyktige, som det ble påpeket her, har vi gitt den rette opplæringen? Blir rutiner som er utarbeidet etterlevd, kan en stille seg spørsmål ved, er det godt nok kjent ut i eningene? Og så sier det også noe om at det er et ulikt behov for oppfølging gjør den ulike eningsleder. Det gir oss en god tilbakemelding på ting vi da kan se ut og ha behov for å jobbe videre med. Ja. Da skal du, Hanneke, få si litt mer om hvordan det vi har jobbet videre med dette i deres ening. Ja, vi får prøve. Tilbake til forrige forelese, da kjente jeg veldig mye igjen av det han sa i teorien. Og så prøver vi å hekte oss på det vi gjør i praktisk på skolen da. Det med system, det har jeg alltid hatt veldig tro på. Å ha en systematisk implementering er kjempeviktig. Men det å holde ved like og holde trykket, det er vel så viktig det også. Og det merker vi, for vi er akkurat nå kommet i den fasen. Vi har kommet så langt at vi har begynt å bruke stafettlogger, og det har blitt ganske så normalisert på vår skole at det er den måten og metoden vi jobber etter. Så vi føler oss veldig stolte at vi har kommet så langt, og det går greit. Men så er det også sikkert noen utfordringer jeg vil komme inn på. Så har jeg hatt veldig støtte i Silje Berge, som har vært koordinator. Hun har vært den som har vært ryddig, den som har holdt linje, holdt trykket. Så det er veldig godt å ha en sånn person ved siden av seg. Ja, for vår del da, denne rapporteringen, hva betyr det for oss som skole at vi rapporterer inn? Selvfølgelig er det litt kjedelig når det kommer mail fra Silje med at nå skal du få svare på disse spørsmålene igjen. Men samtidig så er det veldig greit også. Det å holde oss i ørene og se om vi er der vi er veldig viktig. Så det blir veldig tydelig for oss i hvilke klasse er det da opprettet stafettlogger. Og det fører til spørsmål, er det i noen klasser der det aldri blir opprettet en stafettlogg? Er det noen lærere her som trenger hjelp? Og jeg må si at akkurat det med å opprette stafettlogger, det er fortsatt individuelt. Vi har ulike grenser for når vi er bekymret og når vi ikke er bekymret. Og det må vi jobbe hardt med hele tiden. For noen er det veldig klare signaler som gjør at de oppretter en logg, og for andre er det allerede våge symptomer som gjør at de blir bekymret og vil videre med dette her. Og ut fra rapporteringen ser BTI ansvarlig hvem av lærerne som trenger oppfølging og drahjelp. Og den hjelpen tilbyr vi. Jeg har selv 10% stilling som BTI ansvarlig. Og så har vi en stilling også på 10% på barneskolen som har samme ansvaret. Så vi prøver å være tett på lærere og hjelpe dem hvis de synes det er ubehagelig å opprette logg, strever kanskje litt med den elektroniske beten, så er vi der. Og det er en trygghet. Det gir trygghet, og det er stor hjelp, ser vi. Og vi er der og stiller spørsmålet, sant? Hva mener du selv nå? Hvor er dette barnet? Hvor bekymret er du? Har du tatt i bruk alle disse verktøy som vi har i verktøykasse for å komme videre? Vi får også en oversikt over hvor mange som trenger oppfølging og på hva nivå. Vi får høve til å justere interne rutiner og lage rutiner. Det betyr vi kan tilpasse intern opplæring. Vi har jo faste møter, og vi kan... Og så nærmer vi slutten nå, da, snart. Det er bare å helde litt ut. Vi kan tilpasse intern opplæring med å tenke, hva er det de strever med nå? Er det noe vi må repetere? Er det den handlingsveilederen har den
kommet litt på sidelinje, må vi ta den opp igjen? Eller er det den vanskelige samtalen noe vi må øve mer på? Bruke case og så videre. Så på leienivå så diskuterer vi da oppfølging av enskilde elever med stafettlokk. Har vi noen ressurser inne? Og er det de rette ressursene som er inne? Skole sine rutiner i forhold til BTI blir diskutert. Følger alle den handlingsplanen? Blir det logg opprettet i alle tilfeller vi ønsker, må vi stille oss spørsmål om. Og så er det da også behov for opplæring og repetisjon. Så har vi blitt flinke til å lage rutiner for nytilsette, som min forrige kollega også nevnte. Vi har, i hvert fall i begynnelse av skoleåren, og det eventuelt kommer nytilsette, så har vi en opplæringsøkt. Oppfølging av den enskilde lærere i BTI-saker som jeg har snakket om, og tørre å stille kritiske spørsmål. Det må vi være flinke til. Hva er årsaken til at det har blitt mangelfull oppfølging, eller at dette barnet ikke kommer videre? Jeg må se om jeg kan trykke rett for en gang selv. Så har vi faste trinnmøter. Og på det trinnmøtet blir det da diskutert en del ting, og vi har utarbeidet en egen instruks for sånne teammøter på vår skole. Det er skriftlig gjort fordi vi vil at alle skal følge dette her, og det første punktet er at de skal diskutere, har de sett tendenser til mobbing eller elever som ikke har det bra? Så faktisk BTI kandidater. Det er et fast punkt på kort tid møte, og det er hver veke. Her blir da de første bekymringene delt og sett ord på, og det er en trygghet for våre ansatte at de har et tidspunkt der de kan diskutere med hverandre. Hva tenker du om dette barnet? Det er en som har trekt seg litt tilbake, eller det er en som har vist vanske. Hva gjør vi nå? Og så begynner ballen å rulle. Så konsekvensen av dette her er at vi ikke har en vent-og-se-holdning lenger. Vi handler. Og det tror jeg er hele målet med BTI-en. Tidlig inn, oppfølging, uavbrutt. Så er det oppfriskningskurs 2 ganger i året. Da har vi repetisjon med alle ansatte for det vi har lært. Da tar vi fram verktøy, handlingsveilederen og ulike skjema. Det er viktig at vi har og får en felles forståing for BTI-rutinene. Og som jeg sa i sted også, at vi er veldig forskjellige, men allikevel må vi prøve å bli så like som mulig i den måten vi handler på vår skole. Så det er meningen å prøve å dra i samme retningen alle sammen. Denne siste plansjen. Går bra? Ja. Hva utfordringer ser vi på Farnes skole? Vi er fremleis ulike i forhold til hvor tid vi oppretter stafettlokk, og i hva tilfelle vi skal opprette en stafettlokk. Det prøver vi å være engasjert i som leding, og hjelpe de tilsette med å skjønne når og i hvilke tilfelle. Vi ser at vi utsetter evaluering av tiltak av tekniske årsaker. Vi har da en elektronisk stafettlogg som maser at ulike tiltak må evalueres på et visst tidspunkt. Og hvis ikke vi når det tidspunktet, så går det ut og så blir det masse krøll. Så det vi gjør da, det er ikke bra, men det er at vi utsetter noen tiltak med evaluering. Ha en romslig tid til å evaluere, og det er rett og slett på grunn av tekniske årsaker at vi gjør det. Det er ikke bra, så det må vi gjøre noe med. Vi er fremleis ikke helt nøgne med stafettloggen. For eksempel kan ikke vi skrive referat rett i loggen.
Og det besværer meg, for jeg mener at det greit at vi krysser av på tiltak, og vi skriver hva som årsaken til at vi bekymret. Men etter et møte med foreldre, ønsker jeg også å skrive noen linjer om hvordan det går. Jeg tror nok at jeg jobber hardt med det, så jeg håper at det kommer fort i orden. Vi har fremleis behov for å vedlikeholde og videreutvikle BTI-modellen. Og det er nå egentlig en grei sak. Og så er jeg enig med Nøtterøy, det er tiden da, som ikke alltid strekker til, som kan være en utfordring. Men alt i alt er Årdal godt på vei. Takk for oss.